Velkommen til et nytt semester, og velkommen til Statistikk 1. Nå skal vi starte et nytt semester og et nytt fag, og det alltid kjekt. Jeg synes det, I alle fall at det litt lei av gamle fag og vil ha nye fag. Vi skal ha statistikk nå, og jeg vil faktisk starte med å høre hvor mange av dere hadde ikke matematikk med meg I fjor. Det under 10 stykker. Greit? Det under 10 stykker. Men vi skal orientere hvordan opplegget blir I statistikk. Dere som har hatt matematikk med meg, dere vet hvordan opplegget For det blir egentlig akkurat samme opplegget som I fjor I matematikk. Med et par små forskjeller og en stor forskjell. Den lille forskjellen vel at det blir sannsynligvis arbeidskravet blir 5 av 7 øvinger må være godkjent for å gå opp til eksamen. I matematikk så var det vel 4 av 6, stemmer ikke det? Og den andre store forskjellen som sikkert jeg kommer til å bli fornøyd med, det at oppmøtet på øvingstimene frivillig. Det betyr at jeg kommer til å legge mer ansvar på, mer frihet til dere. Dere litt tullete sagt, dere kan få gjøre det dere vil. Men jeg overlater til dere å bestemme. Så dere har en større frihet og større ansvar for egen læring. Det nå vi ikke på videregående lenger, og da blir dere ikke dratt igjennom, så da velger dere selv om dere vil møte opp på øvingstimene. Men som sagt, jeg kommer til å være på øvingstimene både på tirsdager og torsdager, og jeg kommer til å gjøre mitt ytterste for å hjelpe dere så godt jeg kan. Og dere får selv velge om dere har lyst til å komme og få hjelp av meg og hjelpe lærere, men jeg håper dere kommer, og det har vært kjekt å se så mange som mulig. Og det lov å komme både på mandagsøvingene, tirsdagsøvingene og torsdagsøvingene, det lov. Kompendiet, det har kommet I bokhandelen etter jeg forstått. Stemmer det? Og da kan dere velge om dere vil ha bare laste ned gratis på Himmelde X eller Fronter da. Eller om dere vil printe det ut selv, eller om dere vil kjøpe det på bokhandel. Det får dere bestemme selv. Man opplegger blir som før. Vi går gjennom ting på tavla. Vi kommer til å skrive en del egne notater direkte I kompendiet. Så det en ting til, så kommer det bli en stor forandring. Men jeg kan ta det litt etter hvert, faktisk. Så la oss da gå på side 8 I kompendiet. Kan alle slå på side 8, så går vi gjennom kursinfo. Side 8 I kompendiet, der ser du emne, navn, undervisningssemester, forkunnskap, ingen forkunnskaper, men elementær kjennskap til matematikk en fordel. Altså, dette ikke et mattekurs, men litt algebra trenger vi, men ikke så veldig mye. Men nå har jo 97% av dere hatt matte, så da går det bare fint. Undervisningstid både Molde og Kristiansund, og det foregår på norsk, og forelesninger, 4 forelesninger I øvinger, pluss, ja, her faktisk litt feil, 2 øvingstimer per uke, 3 ganger I uka. Altså det på mandag, tirsdag og torsdag. Så en liten feil da, det skal være 3 ganger I uka, så vi har 3 dobbelttimer I uka, akkurat sånn som matte. Går vi på neste side, antall øvinger, på side 9 det ikke det. 7 øvinger kommer det sannsynligvis til å bli, fordi at det semesteret her litt lengre enn høstsemesteret. Det betyr innlevering hver 14. dag. Det blir 3 dobbeltøvingstimer med hjelpelærer. Disse øvingstimene skal studentene regne oppgaver. Studenten kan fritt velge hvilken øvingstime han hun ønsker å møte opp på. Da løper vi møte opp på flere. Og sågar oppfordrer dere til å møte opp på flere. Arbeidskrav. Oppgaver levert innen giste frister. For å få tilgang til eksamen må følgende arbeidskrav oppfylles. 5 av 7. Og så jeg veldig sånn, giret på sånn fotnotegreier da. Så hvis du ser på fotnote 3, kanskje litt lite dette her. Fotnote 3. Der står det helt nederst.
hvis dere bare blar dit, at for å få godkjent må cirka 50% av øvingen være gjort. Cirka halvparten må være gjort. Da får du godkjent karakter på øvingen. Der står det en ting som jeg tipper at dere liker. Det ikke obligatorisk oppmøte på øvingene. Dere får velge. Større frihet, større ansvar. Og så det noe om at kont og sånne ting, det kan vi ta av senere. Det betyr konten her at du har lov å ta konten hvis du stryker eller har lyst til å forbedre det. Så det lov å ta konten. Men hvis du ikke tar konten eller stryker på konten igjen, da må du ta neste ordinære eksamen, og da må du oppfylle arbeidskravet på nytt. Så det betyr at arbeidskravet overvintrer ikke et helt år. Du overvintrer et halvår til konten, så du slipper å gjøre arbeidskravet en gang til hvis du skal konte. Men hvis du tar det neste år igjen, da starter du på blank, og du må da eventuelt ta arbeidskravet om igjen. Forelesning av tirsdag og torsdag, og det foregår her. Øvingstima mandag og tirsdag og torsdag, og på tirsdag og torsdag så er det øvingstima rett etter forelesninga. Men denne første uka så har vi ikke noe øving, så da bare tar vi, om vi ikke tar 4 timer, så tar vi i hvert fall 3,5 kanskje, et eller annet sånt. Vi får se hvor gira og opplagt dere er. 4 timer skriftlig slutteksamen. Neste side. Ja, det karaktertype, bokstav, hjelpemiddel til eksamen, som før. Det kalkis pluss formelsamling som lov å skrive. Vi fikk litt inntrykk av at noen tøyde det begrepet litt langt, men som sagt, jeg har sagt det lov, og det står jeg fast ved. Men som sagt, ikke skriv av eksempel fullt og helt, og så får vi noe til å ligne, og så skriver vi ned det. For det slo jeg ned på et par ganger i matematikk. Det er egenarbeid og tenking som må til. Læringsutbytte, ja, det tar vi litt etter hvert. Det står litt i innholdsfortegnelsen her. Da går vi på neste side, som side 11. Pensum, det alle forelesninger, alle øvinger, alle løsningsforslag og kompendiet. Eventuelt noe handout som vi tar til slutt, det får vi se. Så har vi en bok, støttebok, og den spiller samme rollen som mattestøtteboka hadde i mattekurset i fjor. Altså, gjengangens spørsmål er, må vi ha den? Og svaret på det du må egentlig ingenting. Dere har stor frihet og stort ansvar. Men jeg vil anbefale dere å ha boka, for den mer utfyllende. Og for dere som skal sikkert gå videre og studere andre ting, så det bra å ha en bok i bokhylla, som dere kjenner, som dere bruker som oppslagsverk senere i utdannelsen deres. For utdannelsen deres er en viktig del av, viktig del av livet deres, og kommer til å prege dere sannsynligvis resten av livet. Og det å ha en utdannelse som dere skal til å si kan slå opp i fagbøkene, slå tilbake på, det kan være bra. Jeg også har mine lærebøker fra mine glansdager i bokhylla, og den kjenner jeg. Der vet jeg litt grovt hva som var, og som jeg slår opp, så ja, sånn var det, ja. Nå kommer jeg på det. Og det samme kan dere gjøre med kompendiet. Da kan dere ha både i papirversjon i bokhylla, og ikke minst en PDF-versjon på maskinen. Spørsmål? Det
her den åpne kursplattformen der jeg kommer til å legge alle forelesningene, så der kan dere bare gå inn og se. Første siden har blitt litt ny, ser dere. Og litt endret, slik at her legger vi ut de nyeste forelesningene til enhver tid. Slik at når vi er ferdige i dag, så blir det her lastet opp. Og når det blir lastet opp, så blir de 10 siste videoene lagt ut her. Så hvis det kommer en ny video, så går den her ut av lista, og så får vi en ny en her. Og den BØK 500 ble lagt ut i går, og den IB 102 ble lagt ut i dag. Og så senere kveld så kommer sannsynligvis det her, og så blir de 10 nyeste til enhver tid på første siden. Hvis dere skal se på gamle ting, så kan jeg bare gå på alle emner her nede. Og da får du en komplett lista. Og så går vi bare da på statistikk. Der, og her har vi de 4 sedvanlige knappene som dere kjenner, og igjen så har vi slått med i Facebook-gruppe. Så jeg anbefaler dere, bli gjerne medlem i den Facebook-gruppa. Da er det bare å trykke på den knappen her, Facebook-knappen, og da ser dere at de legger ut informasjon her. Så bli gjerne medlem på den der, du bare søker, tror jeg, hvis vi går på Facebook sånn, tror jeg at hvis du går på Mat 110, ja, da ser du at Mat 110, da får jeg opp en opsjon der, og jeg tror det første hitten. Så får du det, og da får jeg det her, tror jeg, på siden. Og så kommer det sånn. Eller dere kan bare gå og trykke her på Facebook-knappen på X-siden. Skal vi se, jeg la ut noe om X-en der, skal vi se. Sånn, ja. En liten ting, jeg kunne ha tenkt meg at dere hjelper meg å si fra, om dere kjenner studenter, jeg har fått inn søknader da, så vi skal nok greie oss, men om dere vet om noen gode lærere som dere vet kan være potensielle kandidater til å være hjelpelærere for oss, si fra til dem. Og det står på Facebook-gruppa vår når det er, og når søknadsfristen er, og så videre. Den er i morgen, tror jeg. Klokka 12, faktisk, så vi må snu oss litt fort. Si gjerne fra, spre det glade budskap, om det er noen potensielle kandidater dere vet om. Så var det en ting til jeg tenkte jeg skulle vise dere. Ja, det var her. Det der skrev vi, og det står også på front her. Jeg vil bare gjøre dere en liten link i den sammenhengen først. Er noen som har hørt om omvendt undervisning, eller flipped classroom? Opp meg i hand. Flipped classroom, omvendt undervisning, 1 stykk, 2 stykk. Ok, da skal jeg si hva det er for noe. Flipped classroom, det betyr det er, har hatt sitt gjennombrudd nå, og vi i Molde, vi tenkte vi skal prøve det delvis nå. I fjor, i statistikk, så gjennomførte vi det i ganske stor grad. Det er flere lærere som skal prøve det i større eller mindre grad, og i en liten grad, eller stor grad da, så avhengig av hvor du sitter i verden, skal jeg si, så skal vi praktisere det her nå. Og det stammer fra USA, og det har vært mye, vært en del frem og tilbake med det, men det er mange som har prøvd det, og det går ut på følgende. Vi lager forelesningene på video, det er som en monolog, altså tradisjonelle forelesninger. Legg det på YouTube, og så får dere se det selv. Så når vi kommer på skolen, og da gjør vi øvingene sammen. Slik at kapittel 1, det får dere lov å lese selv. For jeg har jo forelesninger, YouTube-forelesninger fra i fjor. Så dere bare går og ser kapittel 1 fra fjoråret. Og vi skal ikke helt begynne direkte på kapittel 2 i dag, men nesten. Så hvis vi nå går inn og ser på videoen, så ser dere da at vårt kurs her har fått en sånn
årsknapp. Der, så vi kan velge 2014, og der er det selvfølgelig helt blankt. Men 2013, der har vi et fullt kurs. Der har vi et fullt kurs. Og da det siste forelesningen er spørretime og repetisjon, og så er det kapittel 7. Og hvis vi blar helt ned til bottens bunn, så ser vi at vi har 101, 2, 3, 4, 5, 6. Beskrivende statistikk. Kapittel 1. Det fra i fjor. Det kan dere i all hovedsak se selv. På video. På YouTube. Så starter vi på kapittel 2 i dag. Høres det brutalt ut? Litt. Vi skal gå gjennom litt av kapittel 1 i dag. Vi skal gjøre det. Si litt om det. Så vi skal ikke være så brutal. Men husk på det at det er folk som kanskje praktiserer dette her helt ut da. Og lage sånne forelesninger. Hvor mange av dere har hørt om begrepet MOOC? M-O-O-C. MOOC. M-O-O-C. Opp med hånden som har hørt om MOOC. Ikke så veldig mange. Ingen kanskje. Det står for Massive Open Online Courses. Og det er gratis kurs som egentlig store kurs i USA bare legger ut. Og da er det bare sånne små videoer på 10-15 minutter. Og da er det bare, da får du bare se på videoene selv. Og vi skal ikke ta steget så ekstremt, for dette, vi driver jo litt annet business. Vi driver med det vi driver med, skal jeg til å si. Så vi kommer til å bare gjøre det til en liten grad. Men grunnen til at kapittel 1 litt velegnet med det, er at for det første så har vi videoene, og en del av det som står i kapittel 1, det er deler av det i hvert fall er kjent fra videregående. Det som blant annet står i kapittel 1, det er gjennomsnitt. Jeg regner med at de fleste har hørt om gjennomsnitt, men ikke sikkert alle vet den tekniske definisjonen og sånn, derfor så er det greit å se de videoene. Og så da vi virkelig begynner på noe nytt som dere sannsynligvis aldri har hørt om før, det er fra kapittel 2 utover. Dere er ikke sikkert dere har hørt om alt i kapittel 1 heller, men som sagt, det ser dere på video det meste. Og så starter vi på kapittel 2. Hva slags første inntrykk har dere av Flipped Classroom? Forstår dere litt nå hva det dreier seg om? Har dere noe første inntrykk? Høres det bra ut, dårlig ut? Bra? Ja. Er dere fornøyde med at det dreier seg om bare kapittel 1? Det kunne vært brutal da, og sagt at nei, hele kurset ligger der fra i fjor. Så nå vi ferdig. For dere ser resten selv. Bare øvingstimer. Men så brutal skal vi ikke være da. Vi skal ha et fullt kurs. Et skikkelig kurs skal vi ha. Og vi skal prøve å gjøre mitt ytterste for å gi et skikkelig god kvalitet på det kurset her. Ok, skal vi se om det noen som har lagt seg til her da. Der, Ed. Da vi i gang. Spørsmål til det her før vi går videre. Lov oss komme i pausa og spørre. Og spørre på Facebook, eller bare chatte på Facebook med meg. Så hvis dere bare vil ha en... Altså, ikke publisere det for alle, bare spør meg direkte, det er lov. Så da treffer dere meg der. I tillegg så er jeg på alle øvingene. Ok, studieteknikk. Da har dere sett dette her før, og derfor går jeg raskt gjennom det. Notata. Jeg foreslår at dere kan enten kjøpe det, eller dere kan printe ut selv, det bestemmer dere. Men ha gjerne papirkopi foran dere på forelesningene, for da kan dere slippe dere skrive ned alt, og så kan dere skrive ned ekstra ting direkte i kompendiet, sånn som i matte. Så får dere heller hjelpe de 10 personene som ikke hadde matte i fjor til å komme inn i studieteknikken, og kanskje hjelpe dem med litt matte hvis de ikke har hatt matte før. Kom forberedt på timene, og så det vi kommer til å gjøre, det er at der vi sluttet forrige gang, da kommer det å gå en 15-20 sider fremover med neste forelesning.
Så spørsmålet på hva vi skal gå gjennom neste time, jo, det fra der vi slutter, og kanskje cirka 15 sider fremover. Så dere har mulighet til å lese dere opp før timen. Jeg anbefaler dere veldig sterkt å gjøre alle oppgavene. Som sagt, kravet er bare 5, og kravet er bare at de har gjort halvparten for å godkjent. Så dere kan selv velge om dere vil holde dere på det minimumskravet. Det dere som bestemmer. Gjør øvingene før øvingstimen, det tror jeg godt. Altså prøv å gjøre så mye du kan på egen hånd, for at i praksis, selv om 2 timer øvingstime er jo litt tid, ja, så greier vi ikke liksom å først bruke tid på å sette oss inn i oppgaven, og så begynne å regne, og så eventuelt spør. Slik at når du kommer, så har du en del spørsmål allerede, og kjenner oppgaven, og kan gå liksom rett på det som er vanskelig og problemet. Det er en anbefaling, og igjen så er det dere som bestemmer. Men det tror jeg er lurt. Gjør så mye dere kan, og så dere står igjen med det dere synes er vanskelig å ikke få til, og det er spørsmål dere kan adressere til meg og hjelpe læreren på øvingen. Møt opp på øvingstimen. Det er frivillig. Dere bestemmer. Men dette er kanskje det sterkeste tipset, for det at dere blir ikke god verken i matte eller statistikk ved å stirre på fryktelig mye videoer. Det må dere også, særlig når vi har litt flip classroom-prinsipp i kapittel 1. Men dere er nødt til å regne. Nødt til å regne, og nødt til å gjøre oppgaver. Det er da dere forstår og får inn faget som sådan. Før eksamen, kan du gjerne regne gjennom alle oppgavene på nytt. Nå har jeg kanskje brukt opp det, hva skal jeg si, dårlig skjulte hemmeligheten da, om at jeg sa jo i matte at dem som gjør alle øvingene er veldig godt forberedt på eksamen. Syns dere at jeg har mine bord i behold når dere nå vet hvordan eksamen var? Ja eller nei? Alle som mener ja, opp med hånden. Ok. Så det betyr at hvis dere virkelig gjør øvingene, men dere må forstå øvingene, så ligger dere veldig godt an. Og nå har jeg faktisk en del eksamener liggende, da, for at nå har jeg har jo hatt ta faget her før, og da har jeg både en hovedeksamen, og så hadde jeg en konteeksamen nå, 6. januar. Så da har vi litt å se hvordan eksamenene kan være, men øvingene også er veldig god målestokk. Eksamensoppgaven blir lagt opp etter forelesningene, øvingstimene og øvingsoppgavene, og har jobbing i resultater. Det siste jeg sa, har jobbing i resultater, det sa jeg litt uten passion, vil jeg si. Altså, jeg sa det litt uten å gjøre så stort nummer ut av det. Men jeg vil understreke og si dere en liten ting. Det er da at knallhard jobbing, det betaler seg. Jeg kan avsløre det at for min egen del, når jeg gikk på ungdomsskolen, så var jeg ganske dårlig på skolen generelt, og jeg hadde G i matte på ungdomsskolen. Og jeg var under middels. Men når jeg begynte på videregående, så jobbet jeg ekstremt hardt, og som en kamerat av meg sier, som driver med prestasjonspsykologi innen idrett, det er da at jeg er et godt eksempel på et treningsprodukt. Jeg er ikke ekstremt talentfull, jeg er ikke spesielt gode gener fra opphavet av, men jeg har jobbet knallhardt, og det er rendyrka hard jobbing som gjør det. Og med det mener jeg at når jeg, fra med videregående, og ikke minst når jeg begynte på høyskole og universitet,
så hadde ikke jeg da et årsverk som student. Jeg vil nesten påstå jeg hadde to årsverk som student. For jeg jobbet så å si alle kvelder, veldig mye helger, selv om jeg tok meg litt fri da, for det må du jo finne en balanse. Og ferie, og det gjorde jeg i alle de årene jeg studerte, og jeg studerte jo totalt 8 år da, i tillegg til 2 postdoktorer oppå det. Hvis du legger dem da, så er vi vel 12 år eller noe sånt. Så det er litt for spesielt interesserte kanskje, men det er hardt arbeid. Har dere lyst til å holde på i 12 år? Men det som er hovedbeskjeden er da at hvis dere jobber hardt, så har jeg lyst å legge opp faget og gjøre en kvalitet på faget og legge det opp på en sånn måte at dere skal få betalt det jeg ønsker. Og som sagt, jeg skal gjøre mitt ytterste for at det kurset her skal bli så godt som mulig, og slik at dere er fornøyde med både innholdet av kurset, at dere ser relevansen av kurset i revisjon, økonomi, logistikk og alle andre, og andre relevante disipliner, for eksempel sportmanagement. Og der jeg også håper at vi kan munne ut med et resultat som alle er fornøyde med. Og som forhåpentligvis gjenspeiler hvor mye eller lite arbeid som blir lagt i kurset. Så jeg legger det litt i deres hender. Dere bestemmer. Spørsmål? Ja. Det er et veldig godt spørsmål, og spørsmålet er om vi bruker Excel. I fjor så brukte vi ikke Excel. Men jeg snakket med en kollega av meg, og han anbefalte at vi har litt Excel. Så vi skal prøve å integrere det i faget. Litt Excel bruker statistikk, for det er mye sånne innebygde statistikkfunksjoner i Excel, som er ganske hensiktsmessig. Så det er derfor jeg nå bare har gitt ut del 1, og del 2 kommer omtrent midt i kurset. Jeg er ikke ferdig skrevet enda. Jeg sitter jo dag og natt for å søndagsnatta sendte inn det her til trykkeriet. Så ble jeg trykt i går, og så har vi det i dag. Så jeg er ikke ferdig med del 2, men svaret er nok ja, jeg skal prøve å integrere det. Jeg vet ikke på hvilken måte om vi får en gjesteforeleser, eller om easy litt på det, og at vi lager en litt sånn handout av det, og gjør litt grann sånn demonstrasjoner av det. Det kan hende, men jeg skal prøve. Veldig godt og relevant spørsmål. Flere spørsmål? Gleder dere dere til kurset, eller? Er det litt skrekkblandet flyd? Litt? Ok, siden det er så mange som hadde mattekurset, likte dere mattekurset da? Var det sånn noenlunde bra? Ser dere relevansen av matte? Bra. Så vi skal prøve å gjøre det litt sånn her, at vi gjør det litt interessant i den forstand at vi finner eksempler fra det virkelige liv, virkelig økonomisk liv, virkelig logistiske liv, og også litt i sportmanagement. Og da ser dere også automatisk svaret på spørsmålet, hva er vitsen? Ok, da går vi på side 17, ser på innhold. Da så har vi på innhold her, så på side 17 så har vi en introduksjon på side 17. Her har vi en introduksjon. Og etter introduksjonen, det er bare litt hva statistikk er, og oversikt og anvendelsesområder og målsetning. Så litt beskrivende statistikk. Og det er den som kommer til å bli flipped classroom på video. Men vi skal gå gjennom litt grann i dag, altså, slik at jeg vil gi dere litt pekepinner på hva jeg ønsker at dere og håper og forventer at dere skal kunne. Populasjon, statistiske mål.
og grafisk framstilling. Og det to ting der da, det lokaliseringsmål og spredningsmål. Det skal vi se litt på. Så ser vi på sannsynlighetsregning. Det noen som har hatt det fra videregående opp med i hand? Så der ja, det var bra. Det jo de aller fleste, jeg vil si godt over 80%. Hvis jeg snur på det da, hvem som ikke har hatt sannsynlighetsregning før? Ja, så det noen, og jeg går utifra som om dere ikke har hatt det før. Så jeg går utifra som om dere ikke har hatt det før. Kombinatorikk. Hvem har hatt det før? Har hørt om det fra videregående? 10% kanskje? Ja, noen som har hørt om det, men jeg går ut fra det samme som om dere aldri har hørt det før. Betinget sannsynlighet. Kapittel 5. Tilfeldige variabler, forventning og varians. Det har dere sikkert hørt om før da, kanskje. Selv om dere ikke vet den tekniske definisjonen. Har dere hørt om forventning og varians? Opp med i hand. Forventning. Forventningsverdi. Ja, det ikke så mange som har rekt opp handa, men jeg går ut fra som om dere ikke vet det. Simultane. Noen som vet hva det betyr? Kapittel 6. Simultane. Simultan. En simultane hendelse. Dere som vet hva det betyr? Samtidig. Samtidig, ja. Helt rett. Bra. Så der kan dere starte første skriving av dere, så skriver jeg simultan eller samtidig over det ordet der, hvis dere vil. Kapittel 6 på side 17, eller 18 er det vel? Ordet simultan nederst på side 18. Simultan er samme som samtidige sannsynlighetsfordeling. At to hendelser skjer samtidig. Kapittel 7, ja, den ikke her da, så det var litt synd da, at ikke den innmålfortengelsen, men sannsynlighetsfordelingen, det blir et stort og viktig kapittel, som nesten et eget delkompendium. Hvor mange har hørt om normalfordeling før? 10-15 personer kanskje. Ok, nå går det ut fra at dere ikke har hørt om det før, så vi begynner helt på nytt. Og så er det også andre fordelinger som er noe som har hørt om sentralgrenseteoremet. Central limit teorem som det heter på engelsk. Sentralgrenseteoremet. Skal vi se bare en liten... det er ingen som har hørt om det, så jeg går ut fra at dere ikke har hørt om det. Og hvis du bare går inn på Google, og så skriver du sentralgrenseteoremet, da ser du at vi får opp en sånn forslag, og vi kan bare google det og se liksom hvor kjent og hvor utbredt det er, sentralgrenseteorem, og vi får veldig mange grunnkurs i matematikk, ser du. Vi får veldig mange treff. Om vi også går på, og det skal vi se nærmere på når vi kommer til kapittel 7, men det blir ikke før omtrent midt i semesteret. Og når det gjelder formelsamling, som dere får lov å ha med på eksamen, så blir den også utdelt cirka midt i semesteret. Men det som kommer til å stå der, omtrent alle formlene med rødt. Dere husker det fra matta? At alle de røde formlene med en boks rundt, de finner dere stort sett igjen i formelsamling. Ok, da går vi på side 21. Og hvis vi står på side 21, så har vi et lite sånn oversiktskart da, som kan virke litt rotete. Men statistikk er et veldig stort fag, og vi skal se på de viktige grunnleggende delene her. Og jeg sa at det er en rød boks rundt de delene som vi blant annet skal innom. Og vi kommer til å gå gjennom enda flere deler i statistikk 2 for dem av dere som velger det til høsten. Og da kommer dere til å ha enda flere røde bokser. Ok, da går vi på kapittel 1 og starter litt rann. Litt sånn brutalt kanskje, men jeg kommer til å gå fort igjennom det her, for det skal dere se på video. Forelesningen er fra i fjor.
Men det kan være nyttig likevel at det liksom hjelper dere å vise knaggene, og så ser dere en del av detaljene selv. Her er det bare en definisjon av populasjon. Og akkurat sånn som med matematikk, det at en definisjon, det er bare en, det vi, hva vi mener med populasjon. Altså beskriv hva vi mener med. Så det er bare en definisjon som alle kan definere seg ting. Men en setning, eller læresetning, hva er det for noe, slik dere ser det, slik dere husker det fra matta? En læresetning. Hva er forskjellen på en definisjon og en læresetning? En læresetning, hva er det? Det er riktig, og det han sa, det er utledet fra virkeligheten, og det er helt rett. Jeg ville sagt, det er utledet fra noen definisjoner. Altså, når vi har definert oss en ting, så har vi en del definisjoner. Og det kan alle bli enige om, at per definisjon så er det det ene det andre, og det andre. For eksempel, populasjon er dette. Og når du har en del definisjoner, så er det en del djupe ting, som ikke er sånn du kan konkludere med umiddelbart, som trenger et bevis. Og en læresetning trenger et bevis. En definisjon gjør det ikke. Da vil vi starte her. Setning eller læresetning. Og det her kalles også teorem på engelsk. Skrives TH, tror jeg. Ja, teorem. Man, du bruker også teorem på norsk da, på denne måten, men det er fornorsket engelsk. Så det riktige ordet slik jeg ser det, det er læresetning, eller bare setning. Må bevises utifra definisjoner og eller andre setninger. Så en setning, det må bevises utifra definisjoner og eller andre etablerte setninger. En definisjon, det er bare en definisjon. Altså, med det mener jeg at det er bare å bestemme seg hva vi mener med en ting, og her har vi bestemt oss hva vi mener med en populasjon. Utvalg og delmengde. Og her, statistisk inferens på side 26. Det er litt sånn komplisert det her. Tolke og analysere utvalget. Og der på side 27 sier noe om populasjonen og prosessene rundt det her. Jeg skal ikke si så mye om dette, for dere ser dem med forelesninger fra i fjor, og blant annet, når det er valg. Og vi skal finne ut hvor mange som stemmer på høyre, og hvor mange som stemmer på venstre. Da skjønner vi da at vi bruker ikke alle 3 millioner stemmeberettigede i landet, og går og spør hver enkelt. Vi tar et utvalg, for eksempel 1000 personer, og så håper vi at de 1000 personene representerer hele landet. Og så spør vi 1000 personer hva de skal stemme. Og så bare skalerer vi opp at det representerer alle 3 millioner stemmeberettigede i Norge. Totalpopulasjon, utvalg. Her for eksempel ser vi det. Her er hele populasjonen, her er utvalget. Da er vi på side 29. Så går vi på statistiske mål. Skal jeg skrive litt rann. Statistiske mål. Side 30. 1, 2,
statistiske mål. 1, 2, 1. Lokalisering. Da skal vi bare ramse opp dette her, de lokaliseringene vi har. Og lokalisering, det skal jeg forklare hva litt betyr da. Jeg skal først bare si hva slags lokaliseringsmål vi har. Og etterpå skal jeg si litt hva vi mener med det. Vi har noe som heter median. Det har dere sikkert ikke hørt om før, i hvert fall ikke alle. Men definisjonen står på projektoren, og dere kan se forelesningen fra i fjor. Så er det en annen ting dere sikkert aldri har hørt om her, så heter typetall. Definisjonen står på projektoren ganske snart. Og dere kan se forelesninger fra i fjor for detaljene. Gjennomsnitt er et lokaliseringsmål. Det betyr at om vi for eksempel skal finne gjennomsnittlig høyde her i klassen, så tar jeg bare og summerer alle høyder og så deler på hva for noe. Antallet studenter, det er helt rett. Det er gjennomsnitt. Den tekniske definisjonen på gjennomsnitt, det står her. Så hvis vi putter inn her tallene og deler på antall, så får vi gjennomsnittshøyden. Og det er et lokaliseringsmål. Si noe om hva liksom, hvor er på en måte tyngdepunktet. Tyngdepunktet her er kanskje 1,70, jeg vet ikke. Men det er liksom tyngdepunktet. Men det er jo en del av dere som er veldig høy, og så er det noen som ikke er så høy. Så det er litt spredning, er det selvfølgelig. Det var helt naturlig. Og da er spørsmålet, er det mye spredning? Eller er det lite spredning? Og da må vi ha et mål som sier noe om spredninga. Så en ting er lokalisering, på en måte tyngdepunktet, mest vanlig. Det er mange ting vi kan si om det her. Hyppigst forekommende. Det sier noe om hvor vi er lokalisert han. Ja, vi er rundt 1,70 pluss minus. Spredningsmål. Ja, og før vi går til det der, så bare vil jeg vise dere en figur. Se på den figuren nederst på side 32. La oss si da at hvis vi holder oss til høyde, så ser vi på den første der. La oss si. Hva vil dere ha her på x-aksen, hvis vi skal se på høyde? Hva vil dere ha her på x-aksen? For det er ekstremt viktig. Å forstå hva som er på aksene. For om vi får en figur, så det første jeg ville sagt til dere, finn ut hva som er på aksene. Hva har dere ville hatt på den x-aksen der? Horisontale aksen. Noen ville ha antall. Ja, det er et veldig godt forslag. Men jeg ville hatt det på y-aksen i stedet for. Jeg ville hatt antall her. Antall studenter. Der nå. Så hvis vi bare skriver på det sammen. Som et eksempel. Antall studenter. Kan vi skrive på det helt øverst på side 32, på A-figuren. Så dette er bare et eksempel. A-figuren her kan være antall studenter. Antall studenter på den y-aksen, vertikale aksen. Der da. Hva har dere ville hatt der? Der ville hatt høyde, ja. Helt rett. Der vil jeg skrive høyde, for eksempel i centimeter. Og da kan jeg spørre, la oss si da, bare helt hypotetisk, at kan vi bare skrive på da, der kan vi skrive på under median der, så kan vi skrive på for eksempel 1,70.
Så da vil jeg skrive det sånn. Sånn, der. Altså det hashtagnet der betyr antall, husker vi. Antall studenter. Og så her. Høyde. Og jeg skriver centimeter. Og den her, den går sånn. Så hvis vi kaller den her da, skal vi kalle høyde H da, i centimeter. Så kaller vi den her, den spes... Hallo, ja. Mistet jeg lyden nå? Nå kom den igjen. La oss kalle den høyden her for H0. La oss kalle den høyden der for H0, og det kan for eksempel være 1,70. Det er snittet. Og la oss si da at her er 1,40. Er det få eller mange studenter som er 1,40? La oss si at her da, ja, er 2 meter. Er det få eller mange studenter som er 2 meter her? Ja. Og så her da, her sier jeg at 1,70, er det mange eller få eller mange studenter som er rundt 1,70? Det betyr, det her er tyngdepunktet, 1,70. Hva tror dere den bredden der er da? Er det et tyngdepunkt eller et spredningsmål? Ok, la oss si at det er statistikkklassen da. La oss si at det er statistikkklassen. La oss si at vi går på en annen klasse, og de har en sånn fordeling. La oss si at dette er en annen klasse, og de har en sånn fordeling. H lik H1 lik, jeg vet ikke hva det her er, 1,90. Og så tar vi den der, avstanden der. Kaller den der avstanden der for sigma rød. Og den der for sigma hvit. Hvilke lokaliseringsmål eller tyngdepunkt har den røde? Kan gjerne ha verdi her. ,90. Så det sier noe om tyngdepunktet, lokaliseringen av den her. Bare for å bruke stirremetoden, uten noe djup matematikk, kun stirremetoden. Hvilken av disse to, den røde eller den hvite, har størst spredning? Rød eller hvit? Rekk opp hånden, alle som mener hvit har størst spredning av disse to. Ingen. Alle som mener at den røde har størst spredning, ja, det er så å si alle. Ja, det er helt rett. Dette her skal vi definere i neste time. Spredningsmål. Dette er spredningsmål. Dette er tyngdepunktet. Da.